knappen. Ja, men ja, det lyser. Skal vi se. Da er vi klar til å legge inn data i denne kursportefolio. Egentlig. Skal vi se. Da husker vi at vi hadde han studenten her, som hadde ett tall som studentnummer, og vi hadde IBE 120, og det kan han få ta våren 14, og han har ikke fått noen karakter enda. Da lagrer vi han i databasen. Men før jeg begynner å lagrer flere nå, så skal vi ta og se litt grann på disse her koblingene mellom tabellene, fordi at de forteller oss også noen ting her. Legg merke til da, nå at studentnummeret, det går igjen i de to tabellene her, så det skal jeg bruke til å fortelle at de data fra denne raden her, det gjelder han studenten som heter sånn og sånn, og som går på det og det studiet. Og på samme måten så skal jeg bruke kurskode ifra denne tabellen til å fortelle at ja, dette gjelder det kurset som heter sånn og sånn og har så mange studiepoeng. Så det er på en måte den ene tingen, at jeg skal ha, liksom, må ha et felt som er felles her for å greie å koble sammen de to tabellene. Men i tillegg så vil denne koblingen også gjøre slik at jeg ikke nå kan begynne å registrere hverken studenter eller kurskoder i denne tabellen som ikke befinner seg her. Altså jeg må først ha registrert kurset i kurstabellen før jeg får lov til å legge inn at studenter tar dette kurset. Det er jo et rimelig krav, ikke sant? Og det er kanskje lurt at jeg har et sånt krav også, fordi at det forhindrer meg for eksempel fra å skrive feil her. Det skriver kurskoder som ikke eksisterer. Og på samme måten så vil jeg nå ikke få lov til å legge inn studentnummer i denne tabellen her, hvis ikke studenten er registrert som student i studenttabellen. Så det er en sånn, på en måte, kontroll av at dataene er korrekte, som også ligger i denne koblingen. Og da skal jeg bare putte på den kontrollen, for det har jeg ikke gjort enda. Så da går jeg til fanen databaseverktøy her, og ser at her er det litt forskjellige ting jeg kan gjøre, men det jeg er interessert i nå, det er å gå på den som heter relasjoner. Og nå skal jeg lage disse relasjonene som kobler sammen de tre tabellene, så jeg legger til alle tre tabellene først, inn sånn, lukk igjen. Spør meg først, hvilke tabeller er det du vil lage relasjoner mellom? Og så skulle jeg ha en kobling med at en student kan jeg finne igjen på mange forskjellige linjer i denne kursportefoliotabellen. Så det skal være en til mange her. Og da tar jeg primærnøkkelen i den tabellen som er på en side, og drar over, ja, nå var kurs og student, de var på motsatt side, men det spiller ikke noen rolle. Drar over hit. Og så klikker jeg på den som sier gjennomfør referanseintegritet. Og oppretter koblingen. Åja. Skal vi se. Jeg er nødt til å lukke tabellene her før jeg får lov til å lage den koblingen. Så det er greit. Sånn. Så nå kurskode, over mot kurskode dit, referanseintegritet, opprett. Studentnummer dit, referanseintegritet og opprett. Og denne referanseintegriteten går akkurat på dette, at jeg ikke skal ha lov å registrere studenter her, som ikke er allerede registrert her borte. Det er et krav som kan føre til litt frustrasjon
når en driver og lager databasen, men det er nødvendig for at du skal få en database som har gode data, altså korrekte data. Så da er alt klart her, og jeg kan gå i gang og prøve å registrere. Skal vi se, ble det 6-2-tall det? Og dette kan også da være en student som tar IBE 120 kanskje, våren 14 for eksempel. Og så kan vi la denne nummer 1 studenten ta, hva var det vi hadde, jur, hva var det hette? 605. Takk skal du ha. Sånn, V14. For eksempel, og så kan vi la den toeren ta av. Den toeren kan få ta, hva var dette, IBE 115? IBE 115, våren 14. Og sånn kunne jeg nå fortsette. Ja, det skal vi gjøre. Da kan vi ta sånn, som da er en ugyldig student. Han kan få gå på IBE 120 V14. Og hvis jeg nå, i det øyeblikket jeg nå prøver å registrere den i databasen, så sier han at denne kan han ikke legge til, fordi at det er krevd en relatert post i tabellen student. Sånn at han, her passer han på at jeg ikke gjør noe ulovlig. Dere kan også... ja, jeg har glemt å skifte den, ja. Takk skal du ha. Der. Hva er det nå jeg har gjort feil? Ja, ja, akkurat. Og det var jo bra da. Da fikk vi se at han ikke likte det heller, ikke sant? For nå har jeg registrert den studenten på samme kurs to ganger, og det gikk ikke bra. Så han må få lov å ta noe annet her. Da, hva er det han ikke har tatt nå? Det er 115. Sånn. Der, da gikk det greit. Ja, det er fint. Vi kan gå tilbake hit og se at det er flere ting som jeg kan fylle ut her nede, blant annet dette feltet med om det skal være obligatorisk eller ikke. Kan vi være oppmerksom på det, at det går an å si at for eksempel at det er nødvendig å fylle ut at semesteret, det er obligatorisk å ha semesteret fylt ut, men det er ikke obligatorisk å ha karakteren fylt ut. Altså, du kan gå inn og gjøre en del sånne føringer her da. Men jeg tenker for så vidt at vi kan være ganske godt fornøyd så langt. Og jeg tenker vel også at jeg har ikke tenkt å lage noe sånn obligatorisk øving eller noe sånt hvor dere må lage database, men dere skal få en ferdig som dere kan få bruke, eventuelt legge inn noe mer data i. Men jeg synes absolutt at dere skal prøve å gjøre det. Og det er som du sa, at det er ganske morsomt også, faktisk. Og det kan være nyttig. Nyttig verktøy til mange ting. Kunne lage en sånn liten database. Men det vi skal gjøre, det er at vi skal opprette en spørring. Fordi at nå har vi en database her med bittelitt data i. Men det vi er interessert i, det er å se på disse dataene, ikke sant? Vi vil koble sammen, vi vil... For eksempel se på hvilke kurs en eller annen student har tatt våren 14. Nå er det vel da de har tatt alle sammen her, men at man vil på en måte plukke ut og få vist data. Og det som er greia da er at man kan kombinere nå data ifra alle tre tabellene om man ønsker det. Så da skal vi lage oss en spørring, og her er forskjellige måter å gjøre det på. Det går an å bruke en sånn spørringsveiviser. Det synes jeg ble ganske plagsomt, så jeg skal vise dere i hvert fall nå å lage en sånn spørringsutforming. Det er relativt greit å få til, så jeg tror at vi tør å gå rett på det, men det går an å bruke den veiviseren hvis dere vil, hvis dere har lyst til det da.
som går på spørringsutforming, og det han da ber oss om først, det er å velge hvilke tabeller finnes det i de dataene vi vil ha. Nå må jeg kanskje velge ut da, hva jeg vil ha før jeg går i gang, det kan jo være litt lurt. Jeg er i hvert fall interessert i å vite hvilke kurs en student har. Og jeg vil kan godt ha med studentnummer, men jeg vil også ha med navnet til studenten, og jeg vil vite hvilke studier man går på. Så jeg vil ha alle tingene fra studenttabellen egentlig. Så vil jeg ha kurskoden herifra, og hvilket semester studenten tar kurset. Studentnummer trenger ikke ringe inn på nytt, for det står allerede der borte, så det holder å plukke det ut en gang. Og så vil jeg ha navnet på kurset herifra, og jeg vil ha studiepoeng. Så jeg trenger nå noen ting ifra alle tre tabellene mine. Så da må jeg velge alle tre tabellene og legge de til her. Skal vi se. Den, og den, og den. Og så ser jeg at nå har jeg fått et sånt panel her nederst, der jeg nå kan krysse av de feltene jeg vil ha med. Og det kan nå være smart å tenke ut litt grann, hvordan dette skal komme ut, hva rekkefølge jeg vil ha på tabellen min, så jeg får ut en tabell der jeg for eksempel nå kan ha studentnummeret først, så kan jeg kanskje ha etternavn og fornavn, så vil jeg ha kurskode, kursnavn, så vil jeg ha studiepoeng, og så vil jeg ha semester. Så jeg velger nå bare hva rekkefølge disse kolonnene skal komme i den tabellen som er resultatet av spørringen min. Så en sånn spørring vil i de aller fleste tilfellene produsere en tabell. Det finnes noen spørringer som produserer ett tall bare. Det er typisk sånne spørringer som skal regne ut gjennomsnitt eller et eller annet sånt. Men det, alle de spørringene vi skal se på, for vi er jo interessert i data som skal over i regneark her, de vil produsere en tabell med data. Så nå velger jeg rekkefølgen på kolonnene og hvilke kolonner. Skal vi se. Det første jeg skulle ha, det var studentnummeret. Det har vi her. Så vil jeg ha etternavn. Så vil jeg ha fornavn. Så vil jeg ha kurskode. Det skulle jeg ha med studium også, det hadde jeg glemt i tabellen der, så vi kan plukke den nå. Skal vi se. Studium, ja. Så vil jeg ha kurskode. Skal vi se. Den spiller nå ingen rolle hvor jeg tar den ifra, vi kan ta den der. Så vil jeg ha navnet på kurset. Og så var det studiepoengene, de hadde vi der, og så var det semesteret til slutt der. Så nå har jeg plukket ut alle de feltene jeg vil ha med. Og så er det neste spørsmålet da, skal jeg velge ut bare noen av radene, eller skal jeg plukke ut alle radene ifra tabellen? For det han gjør nå er at han tar utgangspunkt i denne tabellen her, og så vil han på en måte utvide den med data derifra og derifra. Så vi kan nå i første omgang i hvert fall bare ta med alle radene for å se hvordan dette her blir. Og når jeg da skal utføre den spørringen, så trykker jeg på dette utropstegnet kjør. For vi håper at dette går bra. Ja, det er helt riktig. Jeg er nødt til å lukke alle tabellene for å få lov til å kjøre spørringen. Der.
Og da ser vi nå at vi har fått, på en måte han har tatt utgangspunkt i den, så har han vist den studenten her tre ganger, ikke sant? For han hadde tatt tre forskjellige kurs, hun der er vist to ganger, og nå får jeg da se både hva hun heter og hva studium hun går på, og om kursene så får jeg ikke se bare kurskoden, men jeg får se hva, hva kurset heter, og hvor mange studiepoeng, og hvilket semester studenten har tatt det. Og da ser dere at nå i denne visningen, så er det en del ting som går igjen, sant? Kursnavnet går igjen på mange linjer, navnet til studenten går igjen på mange linjer, ja, det er, og studiepoengene selvfølgelig på kurset går igjen på mange linjer. Men når jeg registrerte, så registrerte jeg de bare en gang. Så det er liksom litt av kluet med dette med å dele opp i flere tabeller, er at du skal registrere bare en gang at det kurset her har 7,5 studiepoeng og hette fra virksomhetsdata til informasjon, mens at du kan godt få skrevet det ut mange ganger, så det blir ryddig og forståelig det som kommer ut. Hvis jeg nå var bare interessert i han der Einar-studenten vår, han som heter Per, så kan jeg gå tilbake hit, og så kan jeg si at jeg vil ha et eller annet vilkår, og det er at jeg vil ikke ha alle studentene mine nå, men jeg vil bare ha han som har student nummer 1, sånn. Skal vi se om det går bra. Nå håper jeg at jeg ikke tuller med noen ting her. Og da plukker han ut bare de radene i tabellen som angår han her student nummer 1. Så jeg kan, har altså her mulighet til å plukke ut bare rader som oppfyller ett eller flere krav. Jeg kunne ha, du ser at her står det eller, så jeg kunne ha puttet inn flere krav i tillegg. Det går an. Hva sa du? For eksempel, hva da? Så går han ha en sånn halvfirkant eller noe, så bare får han til å skrive inn, og da kan du bare skrive inn hva du vil. Det er helt riktig, og da bruker du en parameter hvor du hvor brukeren da får lov til å skrive inn, sånn at det gir en mye mer fleksibel løsning. Så det er helt, ja, du slipper å forandre hele tiden. Det er helt riktig. Det er bra. Så hvis vi nå tar vekk det vilkåret da, men så har jeg også muligheten til å sortere, så jeg kan sortere nå etter stigende rekkefølge på studentnummer, skal vi se hvordan det blir, da får jeg samlet de til han her, nummer 1 studenten, og samlet til nummer 2. Så det både sortering og dette med å plukke ut går godt an. Og der er også masse andre muligheter egentlig her da. Men det viktigste nå tenker jeg at vi skal ikke gå så veldig inn på alt det som er, men dere kan gjerne eksperimentere litt grann med det. Men det viktigste for oss er at vi klarer å få til å plukke ut noen ting, plukke ut de feltene vi vil, og så får det heller komme med noen ekstra studenter som vi kanskje ikke var interessert i. Fra databasekurset så har dere kanskje sett på spørringer, har dere det? Dere som går på det? Ja, for det kan bare vise deg da at det går an her å velge visning, og så får jeg se den SQL-setningen som jeg kunne ha skrevet det der som programmert, ikke sant? I stedet for å drive med den der avkryssingen. Så jeg tenker at den avkryssingen er veldig fint når det, når du skal gjøre noe som ikke er så veldig komplisert. For det han egentlig gjør da, at han lager en sånn program, altså en setning i spørrespråk i SQL. Men dere skriver sikkert sånne SQL'er i det kurset. Ja. Så Access har akkurat her et veldig godt verktøy som hjelper oss, og det er ikke alle verktøy som har det. Så når en skal på en måte jobbe ordentlig med databaser, så må en lære seg spørrespråket. Og det er typisk at alle de setningene som henter ut noe fra databasen, det begynner med select. Og så etterpå så lister jeg opp navnet på de
feltene som jeg vil ha med i den rekkefølgen jeg vil ha de. Så her er det altså student sitt studentnummer, studentnummer fra studenttabellen, etternavn fra studenttabellen, og så videre. Og så når jeg da har fått navnet på alle feltene i den rekkefølgen jeg vil ha, så må jeg ha navnet på den tabellen jeg skal hente de fra. Det skal stå bakom ordet from, som er et sånt reservert ord i dette spørrespråket. Men når jeg nå skal ha data fra tre forskjellige tabeller, så bruker jeg en setning som heter inner join for å vise at jeg skal slå sammen disse tre tabellene. Og så til slutt kommer order by, som forteller at en skal sortere etter studentnummer. Så det, språket er for så vidt forståelig, og når en kan det, så liker en mye bedre å skrive enn å sitte med den der klikkingen i Access, men den klikkingen er veldig fin i starten. Så det er lov å kikke på det, i hvert fall for de av dere som går på databasekurs, så vet hvor en har de henne. Ja, da skal jeg gå litt grann tilbake til PowerPointen, bare for å se at jeg har husket alt jeg hadde tenkt å si. Skal vi se, hvor er det der? Dette har vi gjort nå, ikke sant? Vi har startet med en blank database. Vi har husket å gi han navn, så han ikke blir hettende bare database 1, database 2, for da er det så vanskelig å huske igjen hva som er i de forskjellige. Så har vi opprettet tabell. Vi lager tabellen student, og vi har laget flere også, og pass på å bruke denne utformingsvisningen, slik at vi får velge datatyper. Og så har vi sett på et par av datatypene i hvert fall som finnes. Og det er nok så intuitivt hva de forskjellige er. Skal vi se. Vi er blitt kjent med denne visningen, ja. Hvor vi da på opprett-fanen kan opprette en ny tabell. Og her ser jeg at når jeg satt hjemme og laget, så har jeg brukt autonummer på studentnummer, men det ble bedre slik vi har gjort det nå da, med å ha et tekst med 6 felt. Ja, datatypene, tekst, den er maks 255 tegn. Hvis du vil skrive en lengre tekst, og det kan du gjøre i databasen, så bruker en datatype som heter for notat i Access, heter notat. Og da kan du skrive en lengre tekst, men den vil ikke være det en kaller for indekserbar. Og det betyr at du kan ikke bruke den lange teksten til å koble deg til andre tabeller. Og du har også begrensninger på søk knyttet i en sånn lange tekst. Sånn at men i mange sammenhenger så har du bruk for å skrive en tekst som er lengre enn 255 tegn, fordi det vil være en beskrivelse av et eller annet. Men en sånn beskrivelse vil du sjelden ha bruk for å hverken koble mot noe eller å søke i det. Datatypen autonummer, det bruker en da når en vil at databasehåndteringssystemet skal nummerere radene i en tabell, og det er egentlig da et heltal som bare her blir delt ut automatisk. Du kan velge hvor den skal starte og hva slags hopp den skal gå i. Desimaltall og hele tall, det er de to grunnleggende forskjellige datatypene. Jeg tror det er en datatype som heter valuta, som kan bruke om penger. Det kan av og til være smart, for da ordner den med to desimaler og formaterer fint. Det der datoklokkeslett er en datatype som en ofte får bruk for, og som det dessverre, akkurat som i Excel, alltid er en del trøbbel med, da, fordi det er ulike formater en kan registrere dette i. Så det er ikke trøbbel når en vet hva en skal gjøre, men det er sånn typisk som du må tenke for klur med. En boolsk verdi, den kan ha to verdier, ja, nei, av, på. Og fordelen med den er at den tar veldig liten plass å lagre. Sånn at når du har ja, nei verdier, så kan du godt bruke en sånn boolsk verdi. Sant, usant, av, på, ja, nei. Det går an å legge inn hyperlenke som et egen datatype, så det er noe som
har han også laget noe som han kaller for oppslagsfelt, og det er da egentlig at han automatisk legger på disse fremmednøklene som jeg nå drog inn og la på. Primærnøkkelen har vi snakket om, det er altså det feltet som skal inneholde data som er unike, som du ikke kan ha på flere rader i tabellen, og som du bruker da for å finne fram til den raden du vil ha i en tabell. Det kaller en for primærnøkkelen. Og dette med indeks, det er faktisk at databasesystemet oppretter en egen tabell, der dataene ifra for eksempel primærnøkkelfeltet er sortert, og det gjør søking raskere. Så hvis du på primærnøkkelfeltet oppretter den automatisk en indeks, men hvis du har et eller annet felt som du ofte gjør søk på i en stor database, så er det lurt å da legge på en ekstra indeks på det feltet. Men i de små databasene vi jobber med, så har jeg aldri tenkt på det engang. Men det er viktig hvis en jobber med store. Og så vi på hvordan vi kunne legge inn data i tabellen. Ja. Og det så vi jo at ja, men det er greit nok for oss å lage databasen. Vi klarer det, og vi vet litt hva man lov til å forstå feilmeldingene og sånn. Men hvis du skulle lage en database som en tredjepart skulle bruke, så vil du selvfølgelig ha et finere brukergrensesnitt. Du vil ha skikkelige feilmeldinger. Du vil kanskje lage noen inndata-masker, slik sikkert det blir lett for brukeren å forstå hva han skal legge inn. Og da bruker en et skjema. Altså, og i Access så er det å legge inn et sånt skjema en helt greie ting å gjøre. Det, hvis dere, når vi kommer ned på labben, kan dere prøve å legge inn et sånt skjema for å registrere student, for eksempel. Det er gjort med ett tastetrykk, så det er enkelt. Men det blir et penere og ryddigere grensesnitt, og du har da muligheten til å legge på en del validering av inndataene. Og så vil brukeren også ha ønsket å hente ut informasjon av databasen, og det gjør en som regel i form av rapporter, som da er formatert for å kunne bli skrevet ut på papir eller vist på skjerm. Og det er også veldig enkelt å lage en rapport, enten basert på en tabell eller basert på en spørring som du har lagret i databasen. Det er helt ok å få til. Skal vi se, det var prøveopplegget mitt, hvor jeg la inn student, kursportefolio og noen kurskoder, og registrerte noen studenter som er omtrent de samme som vi har nå, litt forskjellig. Men den har vi sett nå i Access. Jeg skal legge ut Access-filen min i kveld, slik at dere kan hente den opp og se på den hvis dere vil. Men nå klarer vi sikkert å lage den også. Den har vi sett på. Dette med at denne kursportefolio-tabellen nå blir en kobling mellom tabellene student og kurs, slik at en student kan vi finne igjen i mange flere rader her, og et kurs kan vi finne igjen i flere rader her, så du får denne en til mange. Jeg er vant med å tegne det med kråket her, men i Access så blir det tegnet med at han skriver tegnet sånn, tegn på den mange siden. Vet ikke om dere, hva forbinder dere med det tegnet? Hva sa du? Ja, evighet eller uendelig eller noe sånt, i hvert fall i matematikken. Så jeg tenker at det trenger ikke være uendelig mange, men i hvert fall mange. Du kan ha så mange du vil på den siden. Men her skal det bare være en. Så det er helt riktig. Det er uendelig tegnet som de bruker. Og da skal vi se, bortsett fra at de har byttet side, så er det i hvert fall omtrent likt som det vi har på tavla. Og da ser dere dette uendelige tegnet, og han skriver faktisk en over på den siden også, så det er bra. Og dette med å drive med datamodellering, da, det går på å lage en sånn design som du som regel vil ha gjort på forhånd før du begynner å lage databasen. Og det er fullt mulig å gjøre, men for å bli god i datamodellering så må en trene en del da.
så holdt på å si at her er det bare å hive seg ut på og prøve seg fram og lage. Men i kurs i har dere holdt på med datamodellering i det databasekurset? Ja. Ja. Og det er nyttig og smart å trene en del på det da. Og så, skal vi se, så var det denne fremmednøkkelen som da, ja, den koblingen, når jeg kobler sammen en til mange, og forteller at denne kurskode her kun har lov til å være kurskoder som jeg har registrert her borte allerede, da sier jeg at jeg putter en fremmednøkkel på den. Og ofte så markerer det da med stjerner i datamodellen. Den er en fremmed nøkkel, fordi at jeg her bare får lov til å registrere ting som er allerede registrert her. Og i dette feltet bare ting som allerede er registrert der. Og den har vi sett. Det ligger det her, så dere får repetert hvis en vil se hvordan det skal være. Og så var det igjen spørringen på engelsk, så kaller den det for query, så derfor vil vi finne igjen ordet query da, i av og til, i hvert fall når vi ikke har norsk versjon av dette. Og SQL, query, spørrespråk. Disse spørringene, de kan vi lagre. Men når jeg lagrer den i databasen nå, det kan vi være litt oppmerksom på, så lagrer jeg ikke den tabellen som er resultatet av spørringen. Jeg lagrer bare selve den setningen som henter fram dataene. Slik at hvis jeg lagrer nå spørringen min, og så utfører den en gang til, så kan resultatet se annerledes ut. Og da skal vi ta en liten kikk på hvordan det kan bli, for jeg vil gjerne lagre den spørringen min. Så denne spørringen her nå, den vil jeg lagre. Hvis jeg lukker den, så håper jeg han spør om jeg vil lagre. Det gjør han. Og denne vil jeg lagre, og den kan hette, hva skal den hette da? Bare hette spørring 1, det er foreløpig, for jeg har ikke tenkt å ha flere. Ok, det er et dumt navn. Han bør hette noe som forteller hva som inneholder i den. Nå er den lagret, men nå kan jeg gå inn og legge inn et eller annet her. Jeg kan, hadde vi to eller tre studenter? Tre. Vi hadde tre, så vi hadde en som var sånn også. Og han, eller hun, det husker jeg ikke hva jeg er for noe heller, kan få ta IBE 120. Det kan bli våren 15 at han har planlagt det sånn. Og hvis jeg nå går hit og utfører spørringen, så ser dere at den personen også er kommet med. Sånn at når jeg henter fram igjen en lagret spørring, så utfører han bare den spørresetningen på nytt på bakgrunn av de dataene som jeg nå har inne i databasen. Og det jo, kan være greit, for da får jeg på en måte nye gyldige data hele tiden. Vi skal neste gang kanskje se litt grann på hvordan en kan ta utgangspunkt i en database og lage det en kaller for et datavarehus. Og da er det ikke sånn at en bare lagrer spørringer, da lagrer en de dataene en henter ut med sånn spørring. Men du kan ha alle som har bare fått neste ja. Kan du lage Ja, skal du se. Da går jeg inn her på nå vil jeg bare ha de som var på 14, var det det du sa? Ja. Da skal vi se, og da går jeg hit på vilkår, og så vil jeg ha bare de som har V14. Skal vi se om det blir riktig? Ja, han er veldig snill med meg. For du har helt rett i at han egentlig så vil han ha hermetegn rundt det der. Men han er, ser ut som om han er veldig snill, ja, og lar det passere, og så plasserer han hermetegnene rundt den teksten. Ja,
og jeg kan også ha på et vilkår på den, og jeg kan ha sortering her borte på stigende rekkefølge på student samtidig, for eksempel. Det går også an. Så kan, masse sånn muligheter til å kombinere. Og om det feltet var obligatorisk eller ikke, det spiller ingen rolle, for hvis jeg bare ber om V14, så gir han meg bare de som har kun V14, og ikke noe annet der. Ja, eksempelet, det var vel cirka den vi har. Jeg vet ikke om det var helt likt, men i hvert fall noe lignende. Og det å velge ut kolonner, som vi egentlig gjorde, ikke sant, når jeg valgte disse kolonnene, det ble da kalt for en projeksjon. Det er ikke viktig å huske. Vi velger da rekkefølgen, og så kan vi sortere dataene våre, og vi har jo til og med nå sett på hvordan vi kan velge ut rader, som har faktisk gjort mer enn det som står her. Da er det bare en ting igjen, og det er at disse dataene vi har nå, de kunne vi tenkt oss å få over i Excel. Og det kan vi gjøre på to måter. Enten så kan vi eksportere de ifra databasen, eller vi kan importere til Excel, ifra Excel, ifra databasen. Så enten så spytter jeg de ut ifra Access, eller jeg drar de inn i Excel. Og det gir samme resultat. Så nå har jeg vist på denne hvordan jeg velger å eksportere. Skal vi se. Så jeg lurer på om jeg heller skal ta inn og gjøre import, og så kan vi, når vi kommer ned på datalabben, så kan vi prøve begge deler. Da tar jeg og åpner et regneark. Og så må jeg nok, før jeg får lov til å importere noen ting, så er jeg redd for at jeg må lukke databasen. Det tror jeg, ja, det kan jeg. For ellers så vil han klage på at han er i bruk av noen andre når jeg skal gjøre importen. Og da skal vi se, da går vi vel på Jo, nå er det jeg som ikke ser det. Hvor er det det? Ja, takk skal du ha. Der. Der, ja. Og her ser dere at det er flere muligheter vi har da. Vi kan hente data fra Access, fra et webområde, fra tekst og fra andre kilder. Men i hvert fall nå i dag så nøye vi oss med å hente fra Access. Da må jeg nå finne riktig database. Skal vi se om jeg husker hvor jeg la den hen. Hvor jeg la den hit? Og det var den som heter Studium, så jeg må huske hvor han er henne. Da åpner jeg en kobling til den databasen. Og så spør han, hva er det du vil ha? Og det jeg nå kan importere, det er enten tabeller eller spørringer. Og hvis jeg importerer en spørring, så får jeg de dataene som han plukker ut for meg akkurat nå. Så nå plukker jeg ut den spørring 1, og da hadde jeg sikkert nå lagt inn både at jeg ville ha bare vår 14 og en viss sortering på det. Jeg tror det var den som ble lagret. Så jeg velger den her, spørring 1 og OK. Og så spør han meg, hva er det du vil ha nå? Vil du ha en vanlig tabell, slik at han legger dette som en tabell i regnearket? Eller vil du lage en pivot-tabellrapport av det? Eller vil du ha pivot-diagram og pivot-tabellrapport? Det er jo fint at jeg har denne muligheten også. Men akkurat nå i dag så velger jeg at jeg vil bare ha en vanlig tabell her. Og den kan man bare legge i øverste rute og i regnearket her. Det er helt greit. Så da klikker jeg OK. Og så har jeg fått inn
dataene ifra den spørringen i regnearket mitt, og jeg kan nå behandle de videre, lage diagrammer, gjøre statistikk hvis jeg ønsker det og sånt på disse dataene. Så den overføringen av data mellom Excel og Access, den går veldig greit her. Det er greit å få data ut av Access og over til Excel. Og faktisk er det, Excel er greit til å få inn data fra andre kilder også. Det er slett ikke så vanskelig å få inn data fra web hvis de ligger i tabellform på websiden. Det er greit å hente de inn. En kan hente fra XML-filer. XML er et format som ofte blir brukt til overføring av data, fordi de fleste program forstår det. Og en kan hente data fra andre databaser. Så her er det bare for meg nå viktig at dere vet om at det er flere muligheter. Men akkurat i kurset her så er vi fornøyd med å kunne hente fra Access og gjøre det i praksis. Så da tror jeg at vi... jeg sjekker nå da, men jeg tror vi er kommet igjennom omtrent det vi trenger for å klare å gjøre den obligatoriske øvingen som skal leveres til neste uke. Og vi er klar for å prøve oss og se hva vi får til. Ja. Så da går vi ned på 0,75, og så kommer jeg så snart som jeg har fått ryddet opp her, og så skal vi lage denne her studentdatabasen.